Sykt godt presenteres av Smart matlaging med Kokkina, Lille Nøste på Vatneidet, Anlegg og graveservice når det skal graves i Ålesundsområdet, Møre drift og renhold, ren kvalitet til ditt arbeids- og produksjonsmiljø. I dag så skal jeg lage en skikkelig god og sterk suppe. Den er laget av søtpoteter, som gjør at den blir tjukk og fyldig. Det vil også si at den er glutenfri. Så er det ingefær, hvitløk og chili, og kokosmelk og koriander og masse deilige smaker. Følg med nå. Det jeg begynner med er at jeg kutter løk og rødløk. Denne suppa den skal kjøres med stavmikser, så kuttinga er i grunnen ikke så veldig nøye. Hiver deg i panne og surrer den litt olje. Så er det en rødløk. Det er viktig å la løken surre først, for da skifter den smak sånn at den blir søt i stedet for at den blir litt sånn sterk. Og, ja. Så husk alltid surr løk først. Hvitløk og chili også går ned i. Nå skal jeg bite av chilien. Vanligvis så tar jeg ut steinene fordi at jeg vil at de skal, ikke skal være så sterk, men denne skal være spicy, så her tar jeg ikke det ut. Kjører de med. Og så er det ingefær. Den velger jeg å rive, for den er litt sånn trådert inni. Man kan skjære hvite og hive det ned. Det går bra det med, men jeg foretrekker å raspe. Sånn, så får jeg bare varmebehandle alt dette gjennom. Når jeg er ferdig med det, så skal jeg tilsette søtpoteter og et eple i biter, så jeg kan bare begynne å kutte det. Bruker jeg norske epler, de er veldig syrlige og gode, det synes jeg er veldig godt. Her må han også bare justere og kjenne seg hva smaker han liker, om han vil ha det sterkere eller svakere, så er det bare å prøve seg frem hvor mye løk han vil ha ned og hvor mye chili. Og det er jo en smaksak som alt annet. Hiver ned i poteter og epler. Rive skallet av en lime. Sånn. Og så tilsetter jeg væske. Det er vann som er blandet ned i litt buljong. Her bruker jeg en sånn suppebuljong. Det er samme hva slags buljong han bruker. Det blir jo da kan bruke kyllingbuljong eller kjøttbuljong eller grønnsaks hvis han vil ha vegetar. Og så er det en boks med kokosmelk og en boks med hermetiske tomater. Sånn, da skal det koke. Mens suppa nå står og småkoker, så tar jeg og steker kyllingen. Når du skal steke kylling, da må panna være skikkelig varm før du har den i, hvis ikke så blir den kokt. Så da kjenner jeg bare med hånda mi at det begynner å prikke litt i håndflata. Så har jeg på litt olje eller smør, det kan man velge selv hva man vil steke i. Og så hiver han i kyllingen. Har jeg på litt krydder, litt grann pepper, litt salt. Og så får det seg bare en kjapp stekeskorpe. Det blir bra. Bare av panna, så får det bare stå der og vente på servering. Da kan jeg nå ta opp en potet litt og kjenne om det er myk. Og det er det. Da kan jeg kjøre suppa med stavmikser.
folk til tomatsuppe, og så ikke det blir de veldig overrasket. Det veldig gøy. Da klar til servering. Denne suppa blir ganske mye tjukkere når hun står. Så det har litt kylling i. Da må den selvfølgelig være gjennomstekt. Det var superviktig. Jeg får en på gulvet med, sånn. Og så klipper jeg over litt koriander. Hvis noen synes du er veldig sterk, så kan han godt ha litt kesam eller rømme, det går an. Og så litt ketchupløtter. Da var suppa ferdig. Dere må kose dere.